klokka halv tre. Jeg sov hos Camilla en natt. Hun vekte meg halv åtte fordi jeg måtte hjem tidlig fordi jeg måtte ta medisinen min. Dro til den i går kveld, spiste middag, Mathilde var med, det var kjempekoselig. Planen vår er aldri å sove over hos hverandre, men sånn bare blir det. Så jeg har vært våken siden halv åtte, og vi var oppe til halv tre, tror jeg, i natt. Så jeg bestemte meg for å egentlig sove litt da, når jeg kom hit i dag tidlig. Men endte opp med at jeg sitter og jobbet med et samarbeid i stedet, som jeg egentlig skulle ta senere. Og så plutselig så ble klokka kvart over to. Og jeg bare, herregud, jeg begynner jo om tre timer. 3, 4, 5, ja. Finner ut av, kjæresten min er ikke hjemme, finner ut av at jeg ikke, det har ikke sett noen penn her. Jeg tror jeg aldri har sett en penn her. Så jeg sendte melding og bare, hvor er det penn? Jeg trenger penn, jeg finner ikke penn. Så ble jeg så ekstremt irritert, og bare, jeg holdt på å begynne å grine, og den der og der. Og er sånn der, jeg er veldig sikker på at ikke de ritalinene funker på meg lenger. For det er jo en krisemaksimering. Men jeg fikk jo blant annet det heftet her, som jeg skal ha med på hvert kurs. Eller, det er jo ikke kurs. Det er terapi. Det er terapitime. Og det er flere som har spurt om hvorfor jeg har fått tilbud om det, og hvor man kan få tilbud om det. Jeg vet ikke noe annet enn at den gruppeterapien som jeg går til, er kun DPS på vinneren som har der jeg går. Dessverre. Det burde jo vært sånn over hele. Så der har det gått sammen en psykiater og en psykolog, min psykiater og en psykolog, som holder da denne gruppeterapien. Så det blir veldig, veldig spennende i dag. Men det jeg skal først, så skal jeg svare på et sånt her skjema, sånn at vi kan... Ja, jeg fant penn, forresten. Så det er 18 spørsmål, og det er del A og del B, tydeligvis. Ikke noe på andre siden. Takk Gud for det. Og skårene. Aldri, sjeldent, iblant, ofte og svært ofte. Symptomsjekkliste for ADHD. Selvrapporteringsskala for voksne. Den her har jeg jo svart på tidligere, men jeg vet ikke hvorfor vi måtte gjøre det igjen. 1. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave etter at de interessante delene er gjort? Og her kommer det til meg som å forstå spørsmålene. Jeg bare henter noe drikke. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave? Og det spørsmålet skjønner jeg. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave? Jeg har ofte problemer med å avslutte en oppgave. Nei, jeg har ikke problemer med å avslutte, tenker jeg sånn... Er det sånn, check, da er den ferdig, da kan vi gå til neste, check, da er den ferdig, da er man god på å avslutte en oppgave, men det er ikke jeg god på. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave etter at de interessante delene er unnagjort? Åh, jeg er ikke i nuet. Hvor ofte har du problemer med å avslutte? Jeg hopper videre, jeg går til to, så prøver jeg meg på en etterpå. Og for dere som har en normalt fungerende hjerne, så kan dere tenke at herregud, er hun helt stokkdom? Er det vanskelig å forstå spørsmålene? Ja, fordi det er for mange ledd. Hvor ofte er det vanskelig for deg å få orden på ting når du skal utføre en oppgave som krever organisering? Åh, jeg er ikke til stede, merker jeg. Jeg klarer ikke å... Hvor ofte er det vanskelig for deg å få orden på ting når du skal utføre en oppgave som krever organisering? Jeg er dårlig på å organisere... Eller... Hvor ofte er det vanskelig for deg å få orden på ting? Hvor ofte er det vanskelig å få orden på ting når du skal utføre en oppgave som krever? Jeg er så stresset nå, og jeg trenger egentlig ikke å være det, for jeg trenger ikke å reise før om... Litt under to timer, liksom. Jeg var så redd for at hvis jeg ikke klarer å svare på disse spørsmålene, det er ikke bare det, jeg skal også svare på målformuleringen, det har jeg heller ikke gjort. Hvorfor må jeg vente 1,5 timer før jeg skal dra samme dag? Jeg har hatt en uke på meg å gjøre det her. Hvor ofte er det vanskelig for deg å få orden på ting? Fordi jeg føler at jeg er sånn der, jeg forstår det noen ganger med en gang, og ser for meg at sånn og sånn, og så lager jeg et kaos i hodet mitt, og så faller alt fra hverandre, og så skjønner jeg ikke hvordan jeg tenkte først, og så gir jeg opp. Hvor ofte har du problemer med å huske avtaler eller forpliktelser? Svært ofte. Når du har en oppgave som krever at du tenker nøye gjennom det du skal gjøre, sånn som dette her, hvor ofte unngår eller utsetter du å begynne på den? Svært ofte. Every time! Hvor ofte sitter du og fikler med noe når du må sitte lenge i ro? Svært ofte. Hvor ofte føler du deg overdrevet aktiv og tvunget til å gjøre noe som om du var drevet av en indre motor? Det var jo det her... Nei, jeg har ikke publisert den videoen enda. Fordi jeg er litt usikker, men... Det var en dag hvor jeg dreit i å snuse, nesten hele dagen, og ja, det var nok litt abstinenser der, men jeg følte meg som en helt annen person. Jeg sto sånn her i køen på apoteket. Fiklet med ting i hyllene, og liksom frontet produkter, og det var bare to for meg.
Så jeg føler jo at det er det som egentlig er meg. Men iblant blir det litt feil, og ofte blir for mye, føler jeg. Så jeg tar noe mellom iblant og ofte. Hvor ofte gjør du slurvefeil når du må jobbe med en kjedelig eller vanskelig oppgave? Svært ofte. Hvor ofte... Jeg trodde at dette var bare fordi jeg var unge, og bare tenkte at det er ikke så farlig, ting ordner seg. Men det har fortsatt inn i voksenlivet, da. Hvor ofte har du problemer med å holde oppmerksomheten oppe når du gjør kjedelig eller ensformig arbeid? Svært ofte. Jeg husker ikke om jeg sa det i forrige video, men psykiateren min er jo han ene som holder dette gruppeterapien, og så er det en psykolog. Psykologen er kjempeflink, men hun har en helt annen energi enn han. Han er mer sånn, ja, snakker direkte og snakker litt høyt, mens hun er sånn, ja, så ser hun det. Og jeg blir sånn, synes det er dritkjedelig. Jeg får veldig vondt av henne, for hun er veldig, veldig dyktig. Hun kan sin jobb. Gud, jeg gruer meg at vi skal øve på, liksom, vi skal øve på den kriblefølelsen. Og ikke kunne... Uff! Spørsmål 9. Hvor ofte har du vanskelig med å konsentrere deg om hva folk sier, selv når de snakker direkte til deg? Jeg vil ta på ofte, fordi når det skjer, så skjer det skikkelig, holdt jeg på å si. Kommer gjerne av, altså det kan være Camilla, det kan være kjæresten min, det kan være hvem som helst, og jeg kan synes det interessant, men jeg bare klarer det ikke. Fordi det blir for ensformig å snakke om det samme temaet hele tiden. Og så er det sånn, jeg var hos Camilla i går, vi snakket masse, vi snakker mye. Og jeg bare sånn, kan vi bytte tema? Jeg klarer ikke å snakke om dette lenger. Hvor ofte har du vanskeligheter med å finne igjen ting hjemme eller på jobb? Svært ofte. Hvor ofte blir du distrahert av aktiviteter eller lyder rundt deg? Svært ofte. Hvor ofte forlater du plassen din på møter eller i andre situasjoner der det forventes at du blir sittende? Iblant. Hvor ofte føler du deg rastløs eller urolig i kroppen? Urolig i kroppen, det føler jeg meg hele tiden, svært ofte. Hvor ofte har du vanskelig for å ta det med ro og slappe av når du har tid for deg selv? Hvor ofte har du vanskelig for å ta det med ro og slappe av? Det kommer jo helt an på dagsformen. For nå refererer det meg til disse som er her oppe, føler jeg, hele tiden. Og det er jo ikke jeg. Så når jeg er der oppe, så klarer jeg ikke å slappe av. Da er det aldri. Men hvis jeg har den andre... Det andre symptomet med ADHD, det andre, eller det stikk motsatte da, av at man ikke klarer å slappe av, det er jo at man er drainet for energi, og da klarer jeg, ja men slappe av, jeg klarer å sitte i ro fordi kroppen min verker og er sliten, men slappe av, la jeg meg selv få et break? Nei, jeg gjør kanskje ikke det. Hodet går jo i ett selv om kroppen ligger i ro. Og det her burde man vite når man har hatt diagnosen heller, liksom. Da tar jeg sjelden. Hvor ofte opplever du å snakke for mye i sosiale sammenhenger? Svært ofte! Hvor ofte opplever du at du fullfører setninger for andre? Ja, jeg fullførte ikke engang denne setningen. Og jeg avbryter. Hvor ofte har du problemer med å vente på tur i situasjoner der dette er nødvendig? Hvor ofte har du problemer med å vente på tur der dette er nødvendig? Men jeg tenker at når jeg sitter i dette møterommet med disse, og det er folk som... sier dette er meg og sånn og sånn, og jeg ser at jeg er nummer 4, så klarer jeg å vente på det. Men det er jo ikke, jeg venter jo ikke lenge da. Nei, vet du faen jeg. Hvor ofte avbryter du andre når de holder på med noe? Svært ofte. Jeg sier først, jeg avbryter først, sier det jeg skal si, og så sier jeg etterpå. Unnskyld, jeg... Unnskyld. Det er bare at man... Du må si det der og da, eller så glemmer du det. Eller så har den... Eller så snakker de forbi det, og så er det for sent. Selv om det går an å si, jeg vil bare si at det du sa i sted, apropos det, går jo an å si. Ok, bitch, I'm into it now. Nå klarer jeg kanskje spørsmål 1. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave etter at de interessante delene er unnagjort? Ok, så hvis jeg gjør en oppgave, så er det kjempegøy. Og så er det halvparten igjen, og det er uinteressant. Det synes jeg er kjedelig. Hvor ofte har du problemer med å avslutte en oppgave etter at de interessante delene er... Jeg klarer ikke! Og det er sånn jeg leser. Og jeg hører at jeg leser, men samtidig som jeg leser, så tenker jeg, synes dere er dum, burde jeg ha med dette i klippen, at jeg sier dette så mange ganger, mens jeg leser. Så jeg har lyst til å gråte, for jeg er så lei. Jeg er så lei at det ikke går an å bare... The struggle is real. De må jo heller skrive sånn, se for deg at du skal gjøre en 50-50 jobb. Den første 50%, den er veldig morsom. Den andre 50%, den er ikke så morsom. Når du er ferdig med den morsomme 50%, synes du det er vanskelig å måtte fullføre de 50%, fordi det er vanskelig? Herregud, forresten, jeg nominerte Jenteprisen, som er en pris som deles ut av Plan Norge. Og jeg har jo hørt om Jenteprisen, og det er en veldig viktig pris. Google litt for å få mer informasjon, men det er en pris som blir tildelt en privatperson, eller en bedrift, eller en stiftelse, som er forkjempere for jenters rettigheter. Og det er jeg nominert i, jeg skjønner ikke hvem... Jeg visste ikke at det var en nominasjon i gang en gang. Og jeg er nominert, og jeg bare skjønte ingenting. Ferdig på jobb i barnehagen, men her er jeg med plastelina på tommeren, Gucci bags og en sliten jokepose for å fortelle dere at jeg er nominert til Jenteprisen.
Den gjeveste prisen man kan få jeg nominert i av Plan Norge. Da jeg fikk mailen, sa jeg til kjæresten at dette måtte være en prank. Kanskje de har sett feil. Hva gjorde jeg på lista over landets mest viktigste mennesker? Vennene mine ble sure da troen på meg selv ikke var til stede. Jeg fremdeles i sjokk og føler jeg allerede har vunnet. Da nominasjonen til noe som dette virkelig har slått meg å være noe av det mest stolte jeg har opplevd. Jeg kanskje ikke Norges mest synlige forkjemper av jenters rettigheter, men jeg kjemper i det små, i YouTube-videoer, svarer på DMs og gir unge jenter eierskap til egen kropp og en tro på seg selv fra så tidlig alder som mulig. Vi er jenter, Lisa. Vi klarer faen meg alt. Takk for nominasjonen. Og de navnene på den lista, altså det jo så mange flotte mennesker. Jeg skjønner ingenting. Jeg vet 110% at jeg ikke kommer til å vinne dette, men det betyr ingenting, fordi jeg vet at det finnes veldig mange mennesker som er mer synlige og klarer å gjøre mye mer enn hva jeg gjør, utifra posisjonen jeg sitter i og hva jeg liksom, ja. Men at så mange har tenkt på meg, jeg helt stum og veldig stolt. Målformuleringsark var det vi skulle snakke om. Skal vi se. Ok, da drar vi snart. Jeg skal være på DPS klokka 17. Nå det 16.03. Jeg ble sittende på do og scrolle på TikTok. Plutselig var klokka nesten 16:30. Varm menu alle dager. Jeg sitter her 20 minutter. Er det mulig? T-banen kom 9 minutter for sent og sånn. Men jeg her nå. Og det akkurat begynt å regne. Men vi ses om 2 timer da. Det er krevende. 2 timer. Sitte på ræva i 2 timer. Og håper vi kan begynne med øvelser snart, fordi, herregud, jeg klager jo. Jeg har bare vært på ett møte tidligere. Hva vet vel jeg? Men sånn her, jeg klager ikke med PowerPoint. Det så kjedelig. Det interessant, men det kjedelig. Det vanskelig. Da jeg hjemme. Timen, den var bedre enn andre gangen, altså første gangen, fordi jeg var mer rolig. Vi hadde jo om oppmerksomt nærvær, og for de som ikke skjønner helt hva det betyr, så er det at man skal bli flinkere på å være her og nå. En frontallapp, blant annet, som ikke funker helt som den skal, som har veldig mange viktige oppgaver. Jeg er jo veldig sånn, jeg liker å lære meg ADHD, jeg synes det veldig spennende, jeg synes det interessant, og jeg har lyst til å lære hvordan kroppen min fungerer, hva kan jeg gjøre for å gjøre det bedre, og så videre. Men jeg hopper ut, altså, for det, og det er lenge siden jeg har vært i en situasjon hvor jeg er nødt til å lære meg ting, og forstå ting, og fokusere og konsentrere. Jeg har jo bare vært veldig heldig med den jobben her, som gjør at jeg ikke trenger å gjøre det på samme måte. Jeg kan ta meg pauser akkurat når jeg vil. Jeg kan gå og spise akkurat når jeg vil. Jeg kan ta meg fri en dag hvis jeg vil. Så det er definitivt. Ja, men i helvete. Ja, jeg har bestilt sushi. Nå kommer jeg litt ut av det. Jeg må sette på ikke forstyrr-modus. Fint. Den lever jeg for. Ja, hva var det jeg snakket om? I hvert fall da, så fikk vi jo, vi skal jo ha 3 ganger på rad. Så jeg har 2 ganger 2 onsdager til, hvor vi skal ha om oppmerksomt nærvær. Så vi har fått hjemlekser. Den ene, det 2 stykker. Den ene er at vi har fått en lydfil på SoundCloud, hvor det en mann som sier, hvordan er det klærne føles på kroppen? Sitter det trangt? Finn deg et objekt. Fokuser på fargene. Det kan høres veldig kjedelig ut, og det kan høre, og så står det også at mange tror at oppmerksomt nærvær skal få oss til å slappe av. Det tvert imot, vi skal være mer oppmerksom på det som er viktig. Så det vi driver med nå er at vi trener opp frontallappen, for den kan trenes. Det visste ikke jeg. Og han, psykiateren min, han bare sa, ja, visste dere at frontallappen kan trenes? Eller har dere bare tenkt sånn, ja, sånn er jeg. Og jeg bare sånn, ja, sånn er jeg tenkt. Jeg visste ikke at den kunne trenes. Så den kan trenes opp på lik linje med at du trener vekter og får større biceps, for eksempel. Så det synes jeg var veldig interessant. Sånn at vi skal gjøre denne oppgaven, det med å lytte og fokusere, og hvilken lyd er høy og hvilken lyd er lav. Fokusere på den her lyden. Ja, det kommer noen smålyder her og der, men fokusere på den lyden litt sånn der. Jo oftere man gjør det, flinkere blir man, og jo flinkere blir man også i hverdagslivet. Så det synes jeg er veldig kult. Det jo tips dere kan ta med dere også, hvis dere sliter med det samme. Den andre oppgaven, det at man liksom hver dag så dusjer man, og man pusser tennene, og man sånn leser at, ja, hver dag så vasker dere jo, og dere dusjer, og dere pusser tennene, og dere vasker fjeset, og jeg bare sånn, gjør alt dette her hver dag. Jeg dusjer ikke hver dag, jeg dusjer
Ja, 3 ganger i uka, og vasker håret mitt 1-2 ganger i uka. Det det jeg gjør. Jobber jeg i barnehagen, selvfølgelig dusjer jeg samme dagen, eller når jeg dusjer etter jeg har vært på jobb i barnehagen, og så hvis jeg bare jobber her hjemme, liksom. Så, ikke sant? Og så kommer det jo til depresjonsperioden, hvor man ikke dusjer på 2 uker, ikke sant? Så er det sånn, så sitter jeg rundt meg, så tenker jeg sånn, dusjer alle her hver eneste dag? Noen gjør jo det. Så når vi liksom gjør det, så skal vi overanalysere alt, ikke sånn stressing og sånn, men man skal liksom, du skal føle vannet på kroppen din, og du skal kjenne hvordan kremen er på huden, når du tar på huden din, skal du bli oppmerksom på, er alle fingertuppene, for eksempel, inntil huden like tjukt, nei, like hardt, ikke sant, sånne der ting, overanalysere. Og så lærte vi veldig mye, ja, mye PowerPoint om hjernens funksjon, og hvordan ADHD hemmer det, som var, ja, interessant, men du ser jo hvordan det går med meg i timene, jeg sitter jo og klusser, men jeg må gjøre det, ellers så får jeg ikke med meg noe, jeg får med meg noe mer hvis jeg kan sitte sånn og klusse, enn hvis jeg ikke kan klusse. Så den boka her kommer til å bli fargerik etter hvert, eller kanskje ikke så fargerik, men kunstnerisk. Og alt han sier på SoundClouden om den øvelsen, det står også her. Jeg elsker at vi får med alle presentasjonene, eller alle PowerPoint-slidene, elsker at vi har det i boka. Hvordan ser ADHD ut på hjernenivå? Man har funnet ut at personer med ADHD har en lavere aktivitet i visse signalstoffer. Dopamin, det vet vi jo, som er da belønningssystemet som dopaminen er i. Oppmerksomheten, eksekutive funksjoner, vet du hva det er, og arbeidsminne. Arbeidsminne har jeg hørt mye om, men jeg har aldri liksom satt meg inn i hva det faktisk betyr. Og det fikk vi et eksempel på, at arbeidsminne, det jobber hvis vi får beskjed om å huske et tall, eller et telefonnummer. Da er det arbeidsminne som funker, fordi det er tanker her og nå tanker, et eller annet sånt. Og så er det noe som kalles, så det første var dopamin, og det andre og siste er noradrenalin, som også det er lavere aktivitet på. Arbeidsminne, ja, igjen. Man kunne filtrere bort uvesentlige ting. Ja, hjernen styres både av gener, opplevelser og trening. Hvorfor trene oppmerksomt nærvær? I parentes mindfulness ved ADHD. Når du begynte å nevne mindfulness, at vi skulle øve på det, så tenkte jeg sånn, jeg prøver på før, det funker ikke. Så her står det, når man øver seg på å fokusere på noe, blir evnen til oppmerksomheten skjerpet. Det kan være en verdifull verktøy for personene som lett blir distrahert av egne tanker og følelser, eller av ting som skjer rundt dem. Jeg holder på å begynne å le, fordi det er sånn, vi høres ut som en gjeng med barnehagebarn, vi med ADHD. Det er sånn, vi blir lett distrahert av egne tanker. Og det er jo en sjarm i det, men det er jo slitsomt når man på en måte, sånn som meg da, som nå må følge med, og jo mer jeg følger med, jo mer lærer jeg. Så skulle jeg jo ønske at det ikke var sånn. Men jeg tar veldig lett på ADHD-symptomene mine, fordi jeg har hatt det i livet, og jeg er bare sånn. Og jeg har folk rundt meg, absolutt alle folkene rundt meg er sånn, det går ut, sånn er du liksom, og aksepterer meg for det. Så det er ikke sånn, oppmerksomt nærvær er ikke noe jeg nødvendigvis trenger å bli så jævlig flink på. Kanskje når jeg skal begynne å studere senere, så er det kanskje greit. Hva skjer med hjernen ved trening av oppmerksomt nærvær? Vi øver på å styre oppmerksomheten vår. Det vi har oppmerksomheten rettet mot forsterkes og vokser. Personer med lang erfaring med meditasjon har tykkere hjernebark i de fremre delene av frontallappen. Lappen. Og et større volum i de basale delene av hjernen, deler som påvirker følelser og handlinger. Med oppmerksomt nærvær trener en hjerne på samme måte som en trenermuskel. Ja. Det finnes 2 ulike hovedsystemer for oppmerksomhet, automatisk og viljestyrt. Og vi fikk, herregud, jeg bare, what the fuck? De bare sånn, ja, dette her ønsker vi gjerne at dere leser på hjemme, men for at dere skal slippe å lese en søse skikkelig inn i det hjemme, lala, så leser vi det nå. Noen minutter. Hva skal vi lese nettopp om? Noen minutter. Og det var sånn, folk var her når jeg fremdeles var på det første avsnittet her. Og det er fordi at jeg overtenker absolutt alt. Jeg kan lese. Jeg kan lese veldig fort. I oppmerksomhet nærvær arbeider vi med å være oppmerksom på å akseptere alt det som skjer både utenfor og inni oss selv, men uten at vi nødvendigvis forsøker å forandre på noe av det. Vet du hva jeg leste nettopp? Nei. Og det er jo det jeg har lyst til. Sånn at jeg vet det. Oppmerksomt nærvær eller mindful... som er oppmerksomt nærvær. Ja, det er det vi gjør nå. Eller mindfulness, kan du også hette. Er et relativt nytt, ok, så det er ganske nytt, innslag i psykoterapeutisk behandling. Ok, så oppmerksomt nærvær, eller mindfulness, er et relativt nytt innslag i psykoterapeutisk behandling. Og psykoterapeutisk, det er jo det jeg gjør nå, faktisk. Ja, ok. I tradisjonell psykoterapi, ok, men i tradisjonell betyr det liksom det man pleier, eller det man alltid har gjort. Ikke sant? Sånn leser jeg alt. Så jeg kom hit. Jeg leste disse, og kom hit. Vi fikk 15 minutter. Og jeg tok meg ofte i å bare sånn, jeg gidder ikke, jeg blir så irritert på meg selv, fordi det er jo bare å lese, liksom. Men så av respekt, så
så bare satt jeg sånn her. Så det så ut som jeg leste den. Fikk også den der, hva skjer der, lite grann. Men jeg fikk nesten, jeg husker ingenting av hva jeg har lest, selv om jeg satt meg ordentlig inn i det også, jeg glemte det. Jeg tror jeg har veldig sterke ADHD-symptomer, fordi jeg i den alderen jeg og at jeg har rukket å bli 28, det 10 år siden jeg satt på skolebenken. Jeg har ikke trent hjernen min i det hele tatt. Hjernen min is low. Så nå føler jeg at jeg har en kjempeutfordring i forhold til de som på en måte kanskje studerer, liksom som har gjort det i alle år, og som på en måte har lært seg teknikker, eller som har liksom kommet mye lengre på den treningsfronten i hjernen da. Jeg begynner veldig på nytt, føler jeg. Jeg veldig tilbake på videregående, sånn at det kommer til å ta litt tid med meg, men sånn det bare. Vi lærte også at vi ikke skal være selvkritiske, eller vi skal ikke bli irritert og sur på hjernen vår, for at den funker sånn den gjør. Vi skal heller bare akseptere at det sånn. Så i stedet for å bli sur for at man ikke forstår, så skal man bare sånn, ok, da bare begynner vi på nytt. Ok. Utfordringen blir å huske å gjøre denne øvelsen hver gang. Det går forholdsvis bra. Så kjæresten min med på å gjøre de hjemmeleksene med meg. Og jeg kommer også til å lese den her med han. Litt fordi jeg tror jeg får det bedre inn hvis jeg leser det høyt, for da det lettere for meg å huske det jeg har lest, på en måte. Også litt fordi at jeg vil også at han skal få informasjon. At han skal liksom skjønne. Fordi selv om dette rettet mot mennesker med ADHD for at vi har vanskeligheter med dette her, så treffer det jo alle. Oppmerksomt nærvær er jo noe alle kan bli bedre på, føler jeg. For man lever vel på autopilot. Man gjør en ting samtidig som man gjør en annen, og da ødelegger man litt sånn. Man burde være mer fokusert, lære seg på å være mer fokusert da. Så ja, jeg har bestilt sushi. Den kommer snart. Håper jeg. Bestillingen fra Hokigai Sushi er klar. Nå den på vei til deg, smilefjell. 9 minutter. Hva synes du om den forrige videoen, og hva synes du om den her? Liker dere at jeg gjør det? Jeg liker å snakke om det i hvert fall. Så gir jeg dere litt råd og veiledning av det som vi snakker om. Jeg jo den dårligste på å gjøre det egentlig, fordi jeg glemmer jo hva vi snakker om. Men det derfor det så fint med den powerpointen. Men så jeg så redd for at dere synes det kjedelig, at jeg sitter her og snakker, sitter bare her. Fordi jeg vet at hvis man liksom skifter helt kamera, eller gjør noe helt annet, så det mye morsommere å følge med. Men samtidig så vet jeg at hvis jeg hadde vært dere, så hadde jeg likt å ha en person som jeg følger med på som snakker om ting som dette her, fordi jeg selv synes det interessant da, men ja. Hvordan øvelser? Hvordan du kan trene? Se og observer, men ikke vurdere noe som bra eller dårlig. Forsøk å se situasjonen som den er, og ikke bry deg om hvordan du burde eller ikke burde være. Jeg veldig selvbevisst, så det kan også være en utfordring. Om du oppdager at du i ferd med å vurdere eller bedømme noe, skal du legge merke til det, men ikke dømme deg selv fordi du bedømmer noe. Å, herregud. Ok. Men vi ses igjen om en ukes tid, og så snakkes vi i neste video. I morgen så skal jeg til Torola, på Gol, fosterbarnet min, for det er sånn jeg ikke vet det. Jeg skal være der til søndag. Men vi skulle ikke ha noe sånn dagens lærdom, eller hva det var? Nei, hva var det jeg sa i forrige video? Jeg husker ikke. Dagens et eller annet. Kan ikke det være da, den her jeg ikke forstår? Og så kan dere hjelpe meg å forstå det. Om du oppdager at du i ferd med å vurdere eller bedømme noe, skal du legge merke til det, men ikke dømme deg selv for hvordan du bedømmer / vurderer noe. Er det liksom, for eksempel hvis jeg leste den teksten her, og ble sur på meg selv, fordi jeg bedømmer meg selv for at jeg ikke klarer det, er det det der? Så skal jeg legge merke til det, at jeg blir sånn, nei, nå straffer jeg meg selv for det. Det skal ikke jeg gjøre. Ikke vær så selvkritisk. Godta at du som du og at det går an å gjøre noen ting med noen ting. Men du født sånn, det helt greit. For eksempel, det kan være dagens. Hva var det? Vi snakkes i neste video. Ha det.